Hei tid, så det atter her vi en nødje parste av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hentaparsten av Gjerstamål. Og jeg vil spørre Paul hva du hånd liker av hjertet i det. Jeg har også om de første kapitlene i Filippebrevn, så skjønner jeg det et annet ting av høysen, men jeg hadde lest fra 20. vers, første kapittel i Filippebrevn. Til troen og velmån at det og i ånden skal være til skammer. Men at Kristus som alltid så nå vi ødelen derve skal være dyrmetter, vi lika med munnen. Verda nu i lov i alla vid dig. Då jag lever med Kristus och dig är vinningar. Men om till jag lever i halten hon, kommer avväxt av världsmånen, så vet jag inte vad jag ska välja. Men stand i var samman med den här berget, jag har ju affärer henne och vara till Kristus. Då är det mänkan bättre. Men av vara verande i halten hon, neivar for tikkara skuld. Og vet jeg at det viser og i hæsson, vet jeg at det skal liva og være tjattikon, ötlom, tikkon til frem og glede trunne. For jeg raus tikkara og i Kristi Jesu kan være og i iverflå i mer, da jeg kommer til tikkarat. Berskuld til liva løyve, etla lovtekkara som øskande er evangelikristar, for at jeg om nå kommer og suttet tekkon, at dere fraværende kan høyre om tekkon, at de standa faster og i øynene anta, så at vi øynesal bergas for trunne evangeliet. Og i angon leta det kon reia av møstavmannen, tog det tøym og mest og montegeng, men tekken om freds og derfra gode. Tekken vær jo givet 4 kristers skuld, ikke bare trykk var han, men også jeg loja for hans skuld, til det var jo samastrøy, som til sauer som og nå høyre og med. Ja. At var det. Ja. Ja. Hva sier du om da? Jo, at det som alt annet ordentlig godt. Ja. Ja. Det helt visst. Men jeg synes ikke kjølsomt eisene til når du først at du leser her. Om man standa i var sammen med den heseberget. Ja. Jeg har færre hian å være til Kristus, og til å være mengan bedre, men at være verant i holden neivar for tikkarskuld, og vi tar det viser her, så vet jeg skal liva og være verant til tikkarskuld. Ja. Og vi mest et langt nere at vi skiljer godt Paulus til han sier at hei, være mengan bedre, til at til øyel som han har lie, og i likhamnen, fyra få han det her bådskapen fram. Det er visst. Og vi skal minnes til at han av nekvån øyden han første. Ja. Ikke ensammere han, men visson øyden han den første. Til å bære bådskapen fram. Og det har vi ikke vært lagt. Og de som tar av tid vi her i Filippi, de får det samme vita, at de har samme strøy, som man sier her. Ja. Akkurat det samme. Og jeg har alltid hørt en sjalvor til jeg husker om jeg sjalvan, at Herren skal ha lært meg livet så vel som jeg gjør det, altså. Sjalvan det ofte har sett ut som om at det øyelig et la fire, ja. Men ikke et la fire. Altså, likamlig kanskje et la fire, og det sast, det er fyrspeklig. Men antalliga människor. Det har trivs öjliga väl. Akkurat i hästen omstånd som det är nu. Tog jag att nu är det gamla färre, och det kan jag också säga om vår gamla arbetslöj.
till fär. Och det är blivit något. Det fär in och utan något. Ja. Tøyen er brukt av meg. Og det gjør en altså iverflå av sikning. Bare personlig og øsne til andre. Således mest jeg det, eller således mot takksam. Så tar jeg og jeg vær ut i gamle arbeidene, mala og et imiska. Så gikk jeg 100% på det. Det har ikke vi tog igjen. Sløs i nøkron, og fatta kjøtt livet, og gjør av det vel. Og så har han spyrt om det, og funnet noe som det ikke var nøgt ved. Ja. Og så, minnes jeg mannen, han ringte og sier til at han var ikke ved nøgt, og at det er entene av togene som er malet i. Jeg har 2 lærlinger som jeg måtte få ondene, men jeg malet tar ikke selv. Og så ringte jeg med over og sier han var ikke nøkter. Vi verste ikke av mannen, og jeg sier at jeg skal komme ut seg. Så sier han, så hukte jeg, sier han, fær nå ikke. Vi tar ikke å finne det. Jeg fant det ikke. Så ber han meg legge meg i gulvet, og hittet at en spektlige nede i håret. Det var runde, ja. Og så var det til landet, og jeg sier, nå må jeg si alt. Og du må bare snakke tørt her, jeg vet nå. Takk avgjørende, ja. Så sier jeg til funnet starten, vi takker 20% av det som det koster. Nei, han sa han helt at 4 var nok. Så det var en velnøkte med over. Ja. Allikevel, jeg sier at det hatta för ången av det som mest till och han lägger sig ner i golvet. Och så, men jag kan godt göra det. Nej, du ska inte göra det. Så jag visste det att det var så liksom fjältet på en måte. Ja. Så ser det vi till gamla, det fel. Men det är nog inte. Det har varit verant. Og då sier han også her og ges ned kapitlen, og det er litt sånn langer oppe. Det er nok så interessant å se hvordan det henger sammen. Og det han tar seg om noe som vi tror verser da. Han tar seg om det som predikar Kristus av øven, 30-20. Og hovedet til strøy. Det sier han i vers 16. Og at letja trångt at lunsjon møyno. Hoksa der til. Jeg ser ikke gavur arbeidsvenn. Så sier han, hva så Kristus vært og prætgavur? Og hva sier, vært det nå for et øyte, altså at det prætgar Kristus. Ja. Et le av sånn og det jeg gleder om, så jeg skal øsene framveges glede med. Jeg vet at det skal være mer til frelse. Vi bøntikker og hjelp fra anta Jesu Krist. Ja. Det er utrolig at han skal teke den fjellet var nærkja seg og på i dette, som han er sjalvor. Og så selv han vi. Ja. Ja, det er, han det er som man sier i nysene verset, til jeg vet at dette skal være mer til frelse, vi bøntikkere og hjelp fra andre Jesus Krist. Så ut fra Jesu verset skiljer vi til at året frelse hever en eller breien tøytning. Ja, her tar han om omstøver beint her og nå som er galtande, ja, som han vil være bjergar ur reisende. Da prætka Kristus av 30, vi ikke har røynen hova, men vi tar i hoksan og letja trångt at det lett. Lunsjon munnen, hoksa der til at det er ikke. Jeg siterer for honom som er vært sånn i våren, første bøtten.
att sannoliken sikrar om fahon och tryckva. Lignen och fettlor och färg båt. Om henne fylger in avtalta rikva. Och innanför var hon uppskrikt vid råd. Och han var så imponerad av det här när det la här och han arbetade på med. Att jag kunde bara citera honom på en fram där. Som är så stor antydning. Ja. Hvor har du skrivet det här? Ja, det är Victor alltid. Ja. Det är alltid, jag är tjockt hårt. Ja. Nej. Jag har varit ner. Så är det att det näka som är framman för hjärta. Alltså nu får vi inte atterrätter kan man gott säga. Ja. Men inte till fannyttes. Här talar han om att det är att i vers 8, god är vittne mot. Hvordan mer lunches etter til konøtl. Vi hjertalega i Kristi Jesu. Og til bygge om at kærløgje tikkere skal være alt rykere og rykere enn og i kunnskap i ødlom vit. Så til kunne døme om hva bøynas er, og såleis være røyn, og omgått last til det Kristus. Fyllt vi rattvises avvokste, som virka å være vi Jesus Kristi, gode til dårlig og lov. Og jeg vil at hit skulle vite brøver at det som hever være fire, hever være evangeliet noen til fremme. Så her vi och nu kommer han till det här som han har sitt fastare. Här vi våra attlare lojvaktne och attlån i de skillet att det är för Kristus skuld att det är i lunchen. Vi de flesta av bröderna har vi lunch och mojnon och jag aldrig till herran finns en möjre dirve att tala årgods attaleis. Och så kommer han lite som jag är. Ja, nettopp, ja. Ja. Det är alltså det var ju så krafterna och i boskapen. Ja. Och så sent som för det så också i om här här som lever under öla trånkon omslov och några så miestre och är ställer i hemmen nästan som ja alltså te här var det gänga faktiskt ut dess vanta och hålla lugga fast vid det där. Och jag får så hox om det att det ska mera till än bara att flytta från en religiös system till ett annat religiöst system. Att vad det dreier sig om så har det inte tålt till målstövna som det får. Det må vara något annat och mera än bara till att man flyter alltså tankasätta. Ja. Och till här i kraften och i evangelium präkvar sig. Akkurat. Du tant som verkligen häver smacka det och finner det in i sig. Krafterna och i evangelium att vara omgående sam i åter och du kanst inte byta det omvinnak. Du tar blivit till så dyrbart. Till så ja. Det är det som säger och nej Guds att hon är bättre än Löva. Ja. Nej, det är bättre än Löva. Ja. Och det blir man verkligt. Ja. Och det är en verkligt och självt och vet inte vad det som alltså förfyllningsna. Och det som så ofta blir sagt och det kan så vara betyda så vitt att tro att för tanskylda, men det är bara att det här som förfyllning är. Här får lukas med automatisk rensan fram. Det som inte ejer självt Löva. Det tåla ikke den her røntene som han tåsar om her. Ja. Så, og det som han så skriver her og sier her at det viser bare gosse du vil vite æresest fra at det var en veldig harstløy som han får i jøktene. Det er det visst. Men dette her brente så ugenom at han visste at dette her frelsende av mennesker. Hette det som bjargar mennesken. Og tog var han villig til å loja hetta for å få den glede bådskapen fram.
Ja, det är otroligt flaskat att det Ja, är. viser en kraft syna ut heima som tryggva, sier han ennastes. Så han börjar till brevet vi att säga Paulus och Timoteus. Tjänare Kristi Jesus. Till ödlen i höjlöv och i Kristi Jesus. Som i Filippi och vi omsjönar mannen och samkommer tjänaren. Nej, vi till kunna fri från god till färg och Herren om Jesus och Krist. Ja. Han tackar för att han minnes dig Ja. i sin bønn. Atter her, som man har i øren brøven eisene, og i kvarje bøn må inn i bie alt i fyrtikken ødlån, vi gleder, ja. Ja, det kjenner jeg også. Ja, og her kommer det til eisen til at jeg takker hånden, altså gode, fire tid, lukka fra første dag og til nå har haft samfella vi med i arbeid og fire evangeliet, og så heter, og fullviser i at han som byrjar i godt versk og utikken, skal eisen fullføre til det Jesus Krist. Ja, det skal han. Ja, og til her og i alt ligger, ja. Ja, det er ikke menneskeversk. Og i Gjørskvalt i Bibeltømmen, da var det 8, og jeg Magnus, han var den siste som kom, og vi var ikke bekjenter, og så sier det vi han at nå kunne jeg kanskje be han skulle til en fond i samkom. Så jeg synes så kanskje bare sen gjør det litt annet, og han ber seg på han, og så får han en noe til vi, som sånn jeg skriver om, det den verja som det tryggvande øya, som det var inne i her. Og han tog det på sjur det ner, liksom, alltså man ger en verja runt om hemmet, alltså. Man ger en verja runt om sig själva. Och en bojer han att han sätter för jag vara så säger han klarar vi sin näka. Det hade murar runt honom. Och jag var vakta muren och för att boa från här fortsätta narkaist. Han får in och jag här och försölja längt vet du. Lycka in och tjona dig. Hur som man tänker för som från annan. Alltså tjona dig. Hur jag vad är det brukar ta till ett uttryck. För som möjligt. Som har vi till att göra. Jag har glömt av året som han brukte. Men lycka mycket. Ja, det är avvarskan av kanatlar. Ja, hvordan gjør man for å være vært og det som høtter råttene fra. Og til det som du ser og gjør sånn her, Filippebraun og alle stedene i brøven. At han legger opp til noe som skal være verst av gode og gjøre hånden arbeid av det. Og ikke bare livet av gjøre og alt blir til. Og det er størst avvers. Vi var 8 manns. Og flere av dem tok året. Så det ble veldig gøy å løte. Og det er noe som tilspusser en jeg til det som jeg har vært inne i. Det er at ikke bare sjølver. Det er tråden og velmående at det er ankom skal være til skammar. Men Kristus, som det er så alltid skal være dørmøter. Vi liker mye. Men det er liv i kjønnsmåter. Det er sant? Det samme skal være vi mine kone og så framveges. Og bøttene og alt det her. Det skal også gi seg vergene. Det er 2 år stand som er arbeidet. Det er veldig interessant at høyre han forklarer på det. Og hvordan det så.
virka det var just som det skulle, ja. Han brukte ikke hervirke, men han brukte et annet ord som lukket som det mest ikke at jeg skulle finne det etter. Og det fikk meg så til å huske om det som Annika sier vi med nå sånn veik og likamene, og jeg er ikke også om det. Og så setter hun seg kommer for kvalitet, og så sier hun, vel, du tørver mer, sier hun. Skjønner du? Du tørver mer. Og jeg sier, hva sier du så? Og mer, sier hun. Altså, du fer spekelig, sier hun. Og jeg ble så glad for at det her. Så nå liksom åpenberer hun for meg at hon var min verja. Akkurat, ja. Skjønner du? Ja. Konan jo hjelpen, altså. Som hon fikk høytet til herren. Kjørte den første kvinnerne ur sjøen av mannen. Ja. Ja. Det her brukar han det om samkomne her og det tryggvande her sort. Men vi på så många hatt, alltså vi fyra för en annan. Ja. Och det hever så ölla stor tydning att vara klar i. Han kommer så näck inne på att i nästa kapitel här eisen, ja. Hos vi inte bara liva för oss själva, men att eisen huxa om henne. Och det är man kan nästan faktiskt säga att det är en rejäl traver i jöknen. Allt det som evangeliet går ut på. Ja. Och det är ganska inte alltid vi huxar så mycket om akkurat han barsten, men verleisen han sier det i första kapitlet i Efesos att Guds atlan att samla allt till ett. Så Gud einleidja. Det är inte spjäring och Gud på någon som helst måte. Och tog blev det alltså ölla kraftig vittnesbörd och det var och för sig det som Jesus säger vi lär oss vänner just här i hans 13 att till älska för annan att det är vittnesbörd i för hemmen någon till att det har kärlek för annan. Akkurat. Och det är det alla vägen i jakterna. Ja. Det är tog att vi täcka ätligt till för annan. Det i seg själv en så omedelig stor verja. Jeg husker kanskje eisen her om Rombrevet 13. Kanskje lykkes til akkurat tog her eisen her. Ja. Han sier her, han sier om skatt, sier han til dømes, at tog leta til jo eisen skatter, altså skatt. Ja. Du tar det tjenere godt som just det av etter starva. Så sier han, kjalt i ødlund til og i tid skilta. Hon skatt som skatt skal hava, hon toll som toll skal hava, hon ötta som ötta skal hava, hon heier som heier skal hava. Og så heter skilte onko neka. Utan til at elska hver annan, tog sier han, han vi elskar nasta sin, hever oppfyllt lovna. Tog hetta, du måste ikke drive hår, du måste ikke drepa, du måste ikke stjala, du måste ikke gyrnast, og hva anna bo i det stått inne helt i hesen åren, du skal elska nasta tøyn som til sjølvan, og så det at kærleiken gjør nasta noen ikke ilt. Tøy kærleiken oppfytling lovarunare. Så det som loven ikke var ment til vi som krøvene, det ligger i Guds kærleika som han hever, som du som en gang hever sitterer, som han uttelt og gjørst nokkere. Og livet vid ui som kærleikene, ja, men vi får ikke gjøre nækka ilt i måter heim som vi elsker. Vi er ikke gjøre ilt måter nøkron, til å si at vi elsker utla. Men det er så helt annet standard så som god hever åpenbæra hvordan hansar av vever og i mån til alt det menneskeslige. Og i det menneskeslige vi tvinget til lover og regler og alt det. Men hans løsning at hans kærleike, han oppfyller alt det. Alt det krøver oppfyllt i Guds kærleike. Så det
det uppskriften kan man säga Ja. till allt. Och kommer vi så in här i andra kapitel här i Filipperbrevet Ja, så synder det. så säger han här att nu några anmening i Kristus, några tröst kärlekans, några samfälla antans, Ja. några hjärtans göska och miskunn, Ja. så ger det glädje mina fullkomna. Ja. Och det är sin kjølsamt at man skulle tro han for å si så ger det Guds glädje fullkomna. Nej, mina. Mina, Ja. tog at han hever offra livet på denne bådskapen, Ja. og elskar å suttja avvoksten av tog. Det var det. Og til det som gleder han sier, så ger det glädje mina fullkomna, eller så ger det glädje mina fullkomna, at tid semja stikker av mittlom, hava samma kærlega, Ja. som sal, som troa, ikke gjøre av strusk hoa, etla troan etter tomar i æra, men i eimjukleika rakna kvart anna hakse enn tikkun sjálv, og ikkje hava kvart sitt egna fri eia, men eit og kvart eisne til som øren høyre til. Og så sier han samma sinnale av er ui tikkun som er ui Kristi Jesu, og vi stekker kanskje sindre av her, men jeg hugsa nu til heimeren, bare etter hæson åren hon her. Ja, men så var han ikke struja, så var han ikke krudj, så var han ikke klanter helter. Vi kanskje ofta hugsa, ja, krudj og struja til, så her har vi ikke vi gjøre, men bare klanter, ja. Og alt det, altså, faktisk var det fullkomne, ja. Så i verleggen så taler Paulus om det fullkomna livet som bor i okken. Og så sier han at til forutsetningen, ja, men så kunne vi gjøre Guds glede, eller Paulus glede Jesu for fullkomna, vi at vi livet heter livet ut da. Det er tross det var just det. Og i første kapittel om det, at tar laute som tar tant, herren. Ja, akkurat, ja. Det skulle ikke suttjast, lukka som. Nei. Men han er lengst siden lyst det, og Paulus Kjallvor. Ja, ja. Ja. Vi tar seg sinter og æren vi begynner seg sendisene, vi tror her inne om, Ja. og jeg nevnte her at det er måneder i midtelen vrenglære, Ja, akkurat. og så vittlære, og vi kanskje ha lintet til å si at det er lykke ringt, men det er det virkelig kan ikke. Tui vrenglære hever til å usa at man kanskje ikke har skilt alt rett, men man gjør det ut fra til hjerteleie at man helt så er helga tidsen sammen, og her må vi nok asanna at vi öll jo vanta fyrir. At vi har ikke skilt alt fullkomlig rett. Så akkurat blir det sin skafta. Men det er ikke det samme som vittlæra. Det er en som fremmer vittlæra er tilvitav om at lumpakken åndra, til å halta at nega passara, og ofta vil det så utnytta, det vil kanskje alltid utnytta til egna fordelar. Og sluttige personer kunne fære så medelig lengt og i at etterlukna. Det er så rævlig han ringt for en samkommer hvis han løyvet det. Ja, men det er ikke jeg har alltid mer en spørning om å få eie av det. Ja, ja. Det man ser det, så. Ja, at du vil være vi, at du ser hva sammenhenger er. Og her er det okkara privilegier som hører Jesus til, at han er givet okken talsmann. Han giver okken heile andana, og han ser alt. Og Peter sier at drivner heile andan skriver heile mennkos, sier Peter, så den brauna. Og så sier brauna blind til. Det er ikke vi mennene som funnet på at det. Nei. Det er gjort at drivner heile andan. Ja. Og eisen at det er at du nevnte jo Johan at det er vi da finner ikke heile andan som pant, eller at du nevnte ikke akkurat det, men jeg har også sett til at vi da finner ikke en pant som er livant, og som alle tøyene er vætsen. Ja.
Og han kan ikke lumpast. Nei. Slett ikke. Nei. Så er det veldig galåsne i vel løyven noen, der man ikke er vervet. Ja, jeg klarer ikke selv til at man kjenner seg selv om best, da. Ja. Jeg klarer ikke ordentlig å si så om andre. Nei. Tog at det er ofte det her at man vet ikke bedre. Da. Nei, nei. Man er ikke opplyster. Da. Ja, ja. Og tog er Paulus så øyelig opptidsen av at vi skulle bli opplyst. Da. Ja. Og her ser ting som henger sammen, som vi langt har nevnt, at det er vi Guds anta, og vi Guds kærleika. At Guds kærleika er vi heilig andan uthelter og gjørst noe. Ja, akkurat. Og til henger av løslig sammen, til er Guds ante, er Guds kærleika, ja. Ja, sammen, ja. Og tog er det at vi liva etter andan som han sier her i Rombrand kapittel 8, han forklarar her om Guds lovløsens anta hever Kristi Jesu løst med fra lovsyndarinnar og deians, det som loven ikke var ment å gjøre vidt at hun var måttløs og holdt noen, det gjør det jo god, det han sendte sånn som lukka synden holdt det, og fyre synd, og de følte syndene og holdt noen, fyre at det som loven kravte skulle være fullgjørt og i okkon, og jeg fikk en nytt ljøs i rett her, han har sett nytt her, som ikke livet etter holdt noen, men etter andan. Og jeg trykker faktisk, jeg lykkes så og jeg glemt noen der, ja. Som ikke livet etter holdt noen, til å si ikke røyna at toknas gode, og på at han mater som holdt så gjerne vi slipper, så jeg holdt det til alt å slippe fram til at du med det seg kjølta, og sier hva det kan. Og før har vi alltid hukset at jeg hadde etter holdslige listene, mener vi her. Men nei, det er ikke først og fremst det. Det er faktisk nek farligere enn som så, at det holdt ikke åkken. Det er aller farligast ta ut til røyner å vise seg som det er godt. Ja, og snakkes. Og tog sier han til at vi har livet andan, altså vi har livet etter Guds kærleika, så, så slipper det ikke frem alt. Nei. Først ikke så da så. Det begynner han så som du leser, og gjør en kapittel i Filippbrev. Ja. Det er å lese. Ja, nettopp, ja. Nøkker. Ja. Er det til stier, da? Ja, jeg skjønner. Ja. Altså, uttrykken er så framant. Ja. Og jeg vet at det kjenner man eisen fra seg selv, at jeg tror man kjenner seg selv så godt, og man vet hvordan ofullkommen man på nekva måter gjør. Så har man ofte eisen linte til å halda seg atter, tror man vil ikke være en hiklar, ja. Og det er for så vidt eisen vel forståelig, men vi må sutja for boi til. Ja. Tror eier vid Kristus og jokkona, så er han som er til verska. Akkurat. Og jokkona. Og han sier det eisen her, oi Filippebrevet her, godet han som virkar ut. Og det kan være vilje og virka. Det kan være vilje så inn. Ja. Og her kommer så tryggven inn, at vi velger at ha alit og Guds versk og i okken. Ja. Og så tår jeg gjøre okken ivet til det. Akkurat. Ja. Det er han som virker. Det er han som virker, ja. Og han virker vilja og versk, altså, gjør noen nok. Ja, nettopp, ja. Det er ikke det og jeg, men det er han, va? Ja. Ja, det er det han. Ja, det er øren kapittel i Filippebrevet, ja. Ja. Så det og det tog jeg huks eisen at det her, som nevnte Johanne, at det er ikke bare spørninger om å skifte til religiøse tankesett ut vi et annet religiøst tankesett. Nei, slett. Det er før omgang vi. Nei, slett. Men det er Kristus løyve. Ja. Det hever altså full makt og fulla kraft i okkona. Det er her mitt, og nå er jeg her i 8. vers, og i Jesus brandvei, ja. Det er nøyer det frelst, vidtrykk. Og det er ikke at det kan sjølve. Det er gav av gods. Ikke av verskom. For jeg ikke skal røse seg. Tog vi det små i hansare. Skapt og i Kristi Jesus. Tidgav versk,
som gått fram en ondan och lagt röjer vi skulle leva tøym. Ja. Ja, fantastiskt, ja. Ja, det är gott. Ja. Ja. Det är så gott och sikt och det är Ja. ja, jag vet detta så hade jag törvat när gnör. Nej, det är bättre. Det är bättre, ja. Ja. Ja, det ska vi hålla i. Ja, jag hittar det flippar om. Så var det kapitel och 12 och 13 vers. Och han så tid i att ska munna. Allt det har varit lojen. Så arbetar inte bara som tar i var tjatikon. Men oppa den ikke møyre nu, ikke tjatikon. Vi øtta og bivan oppa frelsetikon. Tog god han som virkar ut tikon. Bæja vilja virka det gåa vilja så innom. Og gjør alt utan å knarra, utan at ivast, så det kunne være løyta deg så røyn. Eulastande bøttengods, mitt i renkvørkare, over i alt. Så det visar att det kan mitteltorra som himmeljus och i höjden. Och halta fram vår livsens. Mer till oss att det är i Kristus. Att det har vi inte rundet lunch. Och i helt arbetet lunch. Och så där till att lärarna som är färden sig gärna för höjden. Och så är det samma galtande. Ja. Ja. Han ska komma. Ja. Att någon stottlig, han ska rösa sig och. Ja, det Ja. Men det är allt i Kristus. Ja. Här har inte det är mot alltså. Det är mot, men allt är mot alltså. Ja, det han vet att det är i Kristus, ja, och ut från honom. Ut från honom. Ja. Det är det han arbetar vid. Han arbetar inte vid sin egen idéerna. Nej. Det är chans. Ja. Ja. Jerry allt åt den knarra. Ja, och Ivas. Och Ivas då. Ja. Ta var pekar faktiskt till allt det där som jag läser börjar vi ur kapitlet om att Ja. hugga på någon annan. Ja. Vad livet tog, ja. Han säger i en salmavers att det är röjna frälser ånka. Nej. Det är röjna själv. Alltså. Nej. Ja, det är en röjn med en trygg. Först Jesus blev kan frälsa. Ja. Ja. Det är otroliga välgjort verk. Alltså. Ja. Och man får sig ofta så. Så jag ägnar det man ska. Men han säger vi ska bjöva god till limrocka. Bjöva honom. Ja, bjöva och själva fram. Ja. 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 Det ja. Här är något i öron kapitlet och i Flippbran. Och änden här. Han tar sig om ändan här är på Afroditus, vers 25. Han har för nej att ha sänt det på Afroditus till tickare. Han som är bror mun och viskar och ströjer samma vi med och som är centemäor och tjänare tickare är att hjälpa med och i trångt mun. Till honom långtest efter tickernötlån och han hej ångam fri av sig. Jag tog jag tid att hörst att han var sjuk och han var Øysene sjuk, ja. Og de er sjuk. Men god miskunna i honom. Og ikke best honom, men mer vi, så jeg skulle ikke ha sorg om noe sorg. Skunde mer tog dess. Møyre sendte han. For at tid atter kunne være glede. Ta et tid søtje han, og jeg kan få latt og i sorg om henne. Det ikke ta imot i honom og i herren vi atler glede og halte slukar og gjør og
för Kristus skuld måste han då veta att han var i liv av böten saknen är att tycka i tjänsten mot mer. Det tror jag han bönrar som en man alltså, Ja. som är så lejs. Och måste ta ut för att han blev god fram sitt egna lika. Ja. Det är öjla starka bond alltså som knyter sig människan samman alltså att det är villigt till att offra sig för kvar annan alltså ja. Ja. Det är helt säkert det är alla ärovärsta. Det är visst. Ja, och jag husker om att av verset som du börjar vi och det är ett inne att du samma att det är till tron vålmoin att det onko ska vara till skammar men är Kristus som alltid så nu vi skal vi ötlund dirve vera dyrmätter och i likammun. Ja. Ja. Allt är lika. Ja. Vet han nu vi livet av dig ja. Ja. Så vitt mitt eget är ignorant i för och egna likammun. Nej. Ja, det är amper som god hever att göra ni det. Det är hansara likammun. Det är lika med så. Ja. Det är ovallet då. Det är öjla stor tanke också så hetta det. Ja, men det säger han. Ja, han säger det. Ja. Det är att han Kvar är han där med och lika med så. Ja. Han fär och när vill ju viska. Ja. Så. Ja. Och men det han. Till lika med så. Ja. Och så hvis Herren ikke teker og knøy den liv så. Og da så fer det bare. Her som alt holdt fer. Trivs det. Ja, men till det han är nu va. Ja. Det är där och där. Det var det att det gällde. Teller då. Ja. Och det att huxa tanken. Det kan nästan svimla. Huxa tanken till att Gud vill bruka med. Ja. Och jag huxar om från en av okkon alltså som jag tar tryck var Jesus. Ja. Alltså han vill bruka med och mot likam. Allt det som det innebär till att du med att se själva. Kvar och det kanske jag tynar här ver nog så nekvat här man ignorerar likam. Tror jag tar fel grund. Ja, tar fel men tar pjus kör vi det. Det var en massa att det är så bra. Jag tar det faktiskt. Ja, det var en massa. Ja. Det säger han också. Ja. Det har vi så ofta citerat. Och det är inte en spårning om styrke i likam. Om det är vakt eller största. Bäg två är bruklig alltså till att dör med det hamna. Jag har hon lov till att dör med det sig självan och jakten och vi och. På en matas vi ses uttala med så jag är tro att det var så lätt som det är. Då är vi då så är det lika för jag. Ja. Han kan säga att jag glapp ut alltså är att det är smått. Nej, akkurat ja. Det är också något alltså. Ja. Det är spännande allt det. Ja, det är det så verkligen. Men det man tackar att det är som du läser ändan här och i örn kapitel ja. Ja. Men det här är Epafroditus ja. Och så han säger han säger men är helt var nej att sända Epafroditus tilltickare han som bror min och viskar och strujer samma med mer och som kände med och tjänare tickare att hjälpa mer och trångt minne. Och jag läser det här och det är ofta av vi forskjellet då. Så är Paulus fri för falskan emjugleika. Ja, okej. Han är en människa, han är törv. Ja. Och han säger att det är det som han rosa nämner Filipp. Ja, det är livner som fan göra jag kan. Ja. Ja. Han rosa dem för att det är det enaste som jag sa såna omega det har rockskap vian om Givio Motica. Och här nämner han ordentligt här. Alltså han säger han som är bror min och viskar och strujer samma med mer och som är sentmever och tjänare tickare att hjälpa mer uttrångt min. Och då säger så mycket som nästa som det att här så fallet i Filippi. Det har sagt att Paulus har bruk för okra hjälp.
för han ska kunna utinna det tjänaste som Gud har sett han till, så må vi hjälpa honom. Vi är fortfarande att det kommer fram sätt i braun. Ja. Det är... Men till den senaste kapitlen, alltså den fjärde, ja. Ja. Han är röjlig verk. Ja. Han säger kom bara ner att han nu tar blir fram här. Ja. Han säger han här till vara med stor glädje i Herren att nu äntligen återständer så väl till chatikon att tid har finns ju huxa om hjälp till moin. Inte huxa om det av vi, men tikon bergstil. Hetta sier ikke alt rångt. Tui jeg har lært av lata vera med no mykje til som vi have. Jeg do jeg vir småkorn, do jeg eist av ivflow. Vi kvanstand og at vi skifte jeg kunne vi beie vera metter og vera svenker, beie det ivflow og loja trångt. Og så hette her, alt elementer i hånden som gjør meg sterska. Ta sier han, gjør tid vel og i at teka lot ut trångt møyne. Tid vidar jo eisne sjálfur Filippemenn at det første tog evangeliumstøy for av sted og Makedonia, hei ungen samkomma rokning vimme givi og måltidje utan berstid. Tog eisne ut Thessalonika sender til meg bei einafer og tverfer til som tørvaje. Og så kommer et likla vers her. Til ikke til at jeg traje etter altså gaven, altså sjálfare gavene, nei, jeg traje etter avvoksne og i rykliga kommer tikkon til gåa. Altså han tror at det suttja avvoksen av Guds verste ui taimon som gjør til at de hukser om åndra. De hukser om, vi er så føren, eisen om Paulus sjølvan, at han har tørv. Han er menneske, han er menneskelige tørver, og vi kunne være hjelper her, og vi vilja til. Det er det. Og sånn fungerer Kristi likhamma gjør. Akkurat. Fullkomlig, ja. Ja. Eisen dette verste, så videre jo i. Ja, akkurat det samme. Ja. Ja. Fjorda kapittel, leis jeg han alt. Alt og sier gledes. Milta sinnet tikkara vi ødla mennesker kom. Herren er det. Altså, vi er mildt sinne, kan nok si, ja. Store gang og fire, når jeg lærte alt det som til dinsa. Kommer framfor god, Hakatlan våren vi takk, så skal frie godt som står opp om alt vidt. Vær og ikke gjørster og hoksane tikkere, og i Kristi Jesus. Og så gjerne brøver, alt som satt alt som samlet alt som rett alt som rønt alt som elsklet alt som velver til om, øyne hver jeg dikt, øyne hver høyer, hokse om ett. Det som det var en last, og tidlig vi, og hørst, og se, tja mer. Kjære det, så skal god frihet være vidt. Ja. Det var en stor glede, og i herren den ventlige, atter. Stå alltid, ja. Ja. At det her vanliga dagliga livet. Ja. Det kommer inn i en högre dimension og i det som han skriver her. Ja. At det er ikke bare tilvilt eller bortespilt. Det er luttla som vi gjør. Ja. Gjør det sindre du kanst, vil det være sagt en og sanns eller salmer. Ja. Det var onker som skriver til mig så om at det var så dagligdags det som jeg skriver. Og det gjør meg veldig godt. Jeg skal prøve om vi finner det. Nei, her var det han var igjen. Takk, Paul, at du skriver også til morgen, som en daglig tale. Bibelen leser vidt. Bibelen leser vidt. Her finner vi svære på alt. Men vi skulle omsida det til daglig dagen, og i morgenen hovedøy med et eller annet akkurat godt for det vøyk
och i åkara samfälla. Jag gäster så nu skriver vi som var. Ja, det är nog så. Ja, man, ja. Ja. Och det som jag skriver är väldigt att man kan visa ner. Säger vi att vi har läsa bröven i skriften ner och uppenberingarna här. Sjönfärgsens av här och mer. Och av åkon ötlån och i Kristus. Øynasta och verliga. Sjønen færen øyer. Hvor nøye at släppa liva fyrir årsjån hansara. Alt og i kærleika Kristus er her, og i ljøsnen av Filippe Braun 2:13. Det er god til han som verskar og Jakob. Bæja vilja og verskar til gav vilja. Det var det. Ja, sagt du. Ja. Så jeg synes ikke her, han sier, han i 4. kapittel og vers, at jeg våt jo amenia og syntyke amenia vera samsintar og i herranon. Så sier han hvor jeg bier til vi til som av røtten verst navnet synsykos kom til til hjelper. Ja. Og navnet synsykos til mest samstarsfella eller partner, ja. Ja. Så han legger enda til ut til at selv navnet til denne her brøven her mest hette at være en partner, altså. En som hjelper og stoler under. Og han blir så han om å hjelpe her som bav her. Det ser ut som det har haft onkel Åsemja. Ja. Og han bidrar om å være samsyntere. Så. Det er stått litt, da. Ja, det er nok stått litt, ja. Han blir alltså ner ut där smast åt detaljerna. Akkurat, ja. Ja. Akkurat det jag också säger att han fer helt ner och så han fyllt öle väl vi. Ja. Men han är kvar Messenger eller Facebook eller. Ja. Och han lyckas väl så och avstånd var lunch, ja. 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 Här då när jag lägger chat på. Nej, jag har snackat. Det var att det här som kom från film. Ja. Ja, det vi tackar där för det så låt. Tackar där för det år, tackar där för det. Där uppenbarelser som du har fästa blä, jag tränar tjänar. Så många karans 1000 år, 2000 år. Jag har lagt det här. Og som många till förfärest. Det kan inte färra. Gott att läsa det och så att du kan ångan till att du så tjock ni allt någon. Då är att du ser och nu till den ska son Jesus Kristus. Tack och pris för det och segna Anneko. Segna Loiv och segna det Anjo och hennes kära man som korte med. Vär var ett han och vär var ett henne och vär var ett och knötl. Och föräldrar henne och bortsarna och allt det här som det jag finner upp. Jag stäget är ju ett under mitt och gärna byggt som det älskar byggvoj. Och herre, vad det är gott att uppleva. Och så att det blir till. Jag får att det bröt ut som för allan tøtningen för alla människor och Jesu namn. Och Jesu namn, ja. Amen. Så hese parten av hjertemål kommet enda, og vi får takke for dere. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg alle jorden, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hese for. Pastor av hjertemål som har vært, der kan du finne av YouTube om du leter etter Ikto Sjønvarsp. Og hese pastor, han kommer eisne å være lagt ut her, og han kommer eisne å være sender av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen fer, tusen takk for hese for.